perfect.
Yeah.
Alright, finish the game in a fucking hour. Holy fucking hour. Woo! Speedrun, holy shit. Oh my god. Ja, faen, jeg har jo meg hatt det gående, altså. Fy faen, hvor sliten jeg. Åh, faen, det er så vanskelig som jeg ikke brukte meg. Sliten begynte å holde på å holde meg, vet du. Ja da. Let's go. Ok, så... Tough cookie, ok. Så neste video jeg skal gjøre, så skal jeg gjøre maraton. Martin Bash. Okay, I'm gonna cut the hell. Okay. So, I'm gonna see. Oh, fan, what the hell? Oh, fan, so that team is strapped for some stealing of Haltia. Oh, okay. Tusen takk for at du så på, lurer meg nok en dislike, jeg vil ikke være bra, har du alt mye til å betyde. Tusen takk for meg også, ha det!